Hva i all verden var det dere har gjort i forrige time? Dette her fra bedriftsøkonomi 1, stemmer det? Og jeg var ikke her i forrige time, men skal vi se om vi kanskje kan forstå dette her ut fra det vi har lært så langt. Og ikke minst det som øving 3 dreier seg om i matte 100. Nå skal vi se litt på dette her sammen, en gang til, fra bedriftsøkonomien. Og la oss starte med den der. Og her ser vi at vi har laget først, så har dere i forrige time laget noe som i hvert fall ligner på en verditabell. Bra. Verditabell. Denne her. Og så har dere plottet her. Og da vil jeg starte med en hvert plott og se hva som er på aksene. Hva som er på aksen her da? X, ja, hva var X i det virkelige livet i dette tilfellet? Det var antall, mengde av hva for noe? Sjokolade, ja. Skal vi ta det? X er lik, det var bare et antall sjokoladestykker. Antall sjokolade er solgt, ja. Skal vi se, jeg bruker hashtagene her i. Hashtagene for antall sjokolader solgt, ja. Produsert? Ok. Da tar vi det. Produsert. Antall sjokolader produsert. Og hva er det som er på y-aksen her da? Totalkostnad. Og totalkostnad er en funksjon av... Så for å være overtydelig, så kan vi gjøre dette. Totalkostnad, og den varierer selvfølgelig med hvor mye vi produserer. Ok, skal vi se om vi greier å finne ut den her da, hva den der er for noe? Det her, hva slags type linje er dette her? Er vi med? Dette her er lineærlinja, eller førstegradslinje om du vil. Førstegradsligning. Og hva den mest generelle formen på en førstegradsligning? Ja, og venstre sida er y er lik ax pluss b. Eller om vi vil, vi kan skrive f av x. Om vi vil. Vi kan også gjøre sånn. Ja. Eller vi kan gjøre annerledes om vi vil. Vi kan skrive sånn. TK av x, kan vi skrive. Ok. Og hva er dette her for noe? Hva slags type ting er dette? Eller hva slags type objekt er dette? Konstanta, ja. Bra. Hva er bjørnar i det tilfellet her? Hvor bjørnar er lik hva for noe? Er noen som ser det? 200 000. Og hva betyr det i økonomisk sammenheng? Hva kaller vi det der? Faste kostnader. Kostnader. A da, hva det for noe? Det stigningstallet, ja, men hvis vi ser på det her da, og finner ut hva det så hvis vi for eksempel, da må vi se på en trekant, skal jeg til å si, for å finne ut den. La oss se på en trekanten her. Den der. Sånn, til 10. Og til 10, den går opp til dit, stemmer det? Så hvis vi gjør sånn da. Der. Og så kaller vi den derifra til dit for delta y, eller om du vil da, som i y-aksen, og delta betyr bare endringer, altså den derifra til dit.
Och så kallar vi den här därifrån till dit kallar vi för ändringar i x delta x. Vad är stigningstalet den här matematiskt sett? Ja, det är rätt. Jag ska bara höra om de bakare fick med sig det. Vad är det matematiska uttrycket för stigningstalet a? Ändring y delt på ändring x. Och vad blir det rent matematiskt? Vad är ändring av y? Symbolsk. Symbolsk, inte numerisk, men symbolsk. Delta y. Vad är ändring av x? Symbolsk. Delta x. Låt oss checka ut numerisk. Ska det bli numerisk? Är det start eller slut som ska komma först? Slut, ja. Och vad är slutvärdet här? 600 000. 600. Och så skriver vi bara en sån här ner, som betyder 1000, bara för att slippa att skriva så mycket. Slut minus start. Och vad är startvärdet? 200 000. Och vad är slutvärdet på x? 10 000. Och vad är startvärdet på x? Är något som tar i huvudet eller blir kalkis? Inte tänk på att jag kanske vet svaret från förra timmen, man bara bruk kalkis på det här eller huvudet. Grejer vid huvudet. 600 minus 200 del på 10 40. Är det 40 eller 40 000? Är det 40 eller 40 000? Okej, okay. Upp med handen som menar att det är 40 000. Det är cirka 15 personer. Okej, okay. Nästa. Vem menar det är 40? Ja, det är omtrent det samma. Det är, det är cirka 15 och så är ganska många som är neutral. Ska vi finna ut vad det verkliga är? Ska vi finna ut vad det verkliga är? Skriv det ut då. Det är 600 000 minus 400 000 delt på 10 000 minus 0. Och minus 0, då tänker jag tänka på något. Då bara tar vi bort det. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så det här blir 60 minus 20 delt på 1 är lik 60 minus 20 är 40. Är stigningstalet. Ska vi skriva ner vad det här blir explicit? A är vad för något? 40. X är x plus b som är 200 000. Detta här är det matematiska uttrycket för denna linja. De hör samman. Och jag var inte här i förra timmen. Kanske folk skrev ner detta här explicit. Nej. Men detta är den matematiska uttrycket för denna linja. Är ni? Positiv stigningstal. Positiv stigningstal. Om vi säger att x är lik 0, då har vi här. Då har vi producerat 0 antal choklader, men vi har likväl kostnader. Faste kostnader eller uppstartskostnader eller whatever.
Bra. Hva det her for noe da? Hva ser jeg på x-aksen her? Er det fortsatt det samme? Det er fortsatt antall sjokolader produsert. Ok. Og det her står for hva for noe? Og det varierer med. Så hvis vi vil være veldig tydelige, så kan du gjerne skrive på en sånn her. Hvis vi vil. Ja, så vi kan gjerne skrive det her oppe, enhetskostnad, om vi vil. Eller vi kan skrive TEK av X på den måten, på Y-aksen. Hva er uttrykket for total enhetskostnad da? Hvis vi vet, for eksempel, bare viske ut dette her. La oss si at jeg vet kostnad, eller total kostnad da, total kostnad av X. Da er total enhetskostnad, total, jeg håper dere ser dette her når det tørker, enhetskostnad, total enhetskostnad, og det varierer med hva for noe? Ja. Sånn. Hva er det matematiske? Hva er det matematiske uttrykket for total enhetskostnad, gitt at vi vet hva total kostnad er dette? Ja. Total kostnad som funksjon av x delt på x. Hva slags type funksjon er dette? Jamfør øving 3. Hva slags type funksjon er lineært, kvadratisk, kubisk, 30-gradsligning, 4-gradsligning, 17-gradsligning? Eller noe annet? Rasjonalt, ja. Rasjonal funksjon. Rasjonal funksjon, forutsatt at k-en er et polynom, og det er som regel i vårt kurs i hvert fall. Det er rett. Hvor er på figuren, hvor er den x-en? Jeg vet ikke hva x-en er, jeg har ikke skrevet på tallet her da, men ok, la oss bare diskutere i prinsipp. Hvor er x-en hen som gjør at den totale enhetskostnaden blir minst mulig? Hvor inntreff den hen på den figuren? En gang til så jeg hører det. Der ja, det er minste mulige enhetskostnad. Da har vi minst mulig kostnad per produsert sjokolade. Det er her. Hvis vi kaller den her for X, hva skal vi kalle det da? Hjelp med navnet. Skal vi ha navnet opp eller nede? Nede. Hva skal vi kalle det? Nå kan vi velge X. X, hva skal vi kalle det? X0. X min. Hva vil dere kalle det? X min, ok. X min. Hva er X min for noe? Hvis vi skal si hva det er med økonomiske ord eller i virkelige liv, hva er X min? Det er antall sjokolader, ja, men du kunne tenke meg at det har vært enda mer presis. Hva er X min? Kanonbra og 100% rett, og det skal jeg si så alle hører det. X-min, det er det antallet produserte sjokolader som minimerer total enhetskostnad. La oss skrive det her ned, det var så bra formulert oppe i salen her at jeg tror vi skal skrive ned med svart på hvitt. Hvor er det vi har plass her? Har vi plass her? Så det her kan vi gjerne skrive ned altså.
Så det var nesten notatet dere burde ha det bedriftsøkonomi, det ikke det? X min. Det lik antall produsert, antall sjokolade produsert som minimerer total enhetskostnad. Antall sjokolade produsert som minimerer total enhetskostnad. T-E-K. Det er X-min. Det er det antallet sjokolade du produserer for å minimere kostnaden per sjokolade. For å minimere enhetskostnaden. Det laveste punktet. Bunnpunktet. Minimum. Kjøper dere den? Ok. Et spørsmål angående det her med lineære funksjoner, rasjonale funksjoner, totalkostnad, enhetskostnad. Da visker jeg ut. Da slår vi opp på side 118 i kompendiet. Og så fortsetter vi der fra sist gang. Nå skal vi også være forut for vår tid og gjøre det som kommer i hvilket fag? Side 118 i kompendiet. I mikro. Og det dreier seg om nyttefunksjoner. På side 118. Da skal jeg bare raskt skrive ned så langt vi kom sist gang. Men la oss bare fort se på oppgaven en gang til. Du jobber som sommerjobb, ja, i Molde Trekkstilsentral, og du skal jobbe en lang helg, fredag, lørdag, søndag. Og i løpet av den helgen så har du fått av arbeidsgiveren din 1200 kroner som du kan disponere. Så da skriver vi opp det her. Eksempel. Side 118. Det vi har fått, det er altså M er lik 1200 kroner. Og prisen på bensin. Pris på bensin, det var, hva det var, 10 kroner liter, tror jeg da. Nok per liter. Du ser da når det er per et eller annet. Per etter liter, så er liter nede i kjelleren. Nok per liter, 10 kroner literen, det skrives sånn. Og i tillegg til det, så hadde vi også at vi må ha litt mat i løpet av helga. Og det er altså pølsemeny, var 40 kroner. Per meny, og det er bare et antall. Og det er bare en ener om du vil. For et antall har ikke noe benevning. Så kan vi skrive en ener per antall. Per meny. Men et antall har ikke noe benevning. Så da er det egentlig bare en ener. Så her kunne vi bare skrive 40 kroner. Men når vi skriver en ener så betyr det altså per meny. Men et antall er ubenevnt. Derfor så skriver vi det bare sånn. Her er det per liter. Men liter har benevning. Men her er det bare et antall, og det er ubenevnt. Og så har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Nyttefunksjon. Nyttefunksjon. Den er gitt ved U. Er lik 2 ganger X i andre ganger Y. Og hva varierer den U-en med? Den er en funksjon av hva for noe? X og Y, ja. Det er rett. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet.
Hvor kommer den der fra? Jeg bare skrev den opp. Hvor kommer den der fra? Hvor kom den der fra? Jeg bare skrev den rett oppi nå. Hvor kom nyttefunksjonen fra? Hvor får vi tak I sånne ting her I det virkelige liv når vi kommer ut I virkelige verden og skal gjøre en jobb? Hvor får vi nyttefunksjonene fra? Ut fra erfaring, ja. Det riktig. Erfaring. Og hvis vi blir enda mer spesifikt når det gjelder erfaring, hva kan vi si da? Gamle tall. Hvordan har vi gjort før? Hvordan forventer vi det blir? Hvor stor nytte har vi det? Har vi av den ene og den andre goden. Så det basert på erfaring, så den her ikke lett å vite hvor den kommer fra, det en egen business. Det en egen business å finne ut hva den der kommer fra. Men nå skal vi bare ta den for gitt, og så skal vi se hvordan konsekvenser du får. For å maksimere nytten, for vi har mest mulig nytte. Det betyr at vi ønsker å utnytte de 1200 kronene på best mulig måte. Og en ekstremitet selvfølgelig å kjøpe pølser for alt sammen. Og det kanskje ikke så lurt, for da får vi ikke en krone til bensin. Så da går vi I underskudd. Da tjener vi ikke penger den helgen, da blir det bare pølser. Da blir det bare pølsefest. Men vi kunne også ha bare kjøpt bensin. Det den andre ekstremiteten, det andre ytterpunktet. Og brukt 1200 kroner på bensin og kjørt taxi som en tulling uten å helt tatt få mat. Det kan vi også bestemme. Hvis vi ønsker å bruke alle pengene våre på bensin, så har vi lov til det. Ifølge arbeidsgiveren vår. Men da blir vi skikkelig sulten på søndagen I hvert fall. Så det nok ikke det optimale. Det nok ikke det som gir det best nytte for oss. Så vi skal nå finne den fordelingen mellom X og Y, altså hvordan skal vi bruke seg 1200 kroner, fordelingen mellom bensin og pølse, for å få en best mulig helg, som gir oss størst nytte I henhold til denne funksjonen. Får da budsjettligningen. Hva blir da den budsjettligningen hvis vi bare tenker oss om nå? Vi må I hvert fall bruke mindre enn 1200 kroner, og den kaller vi M. Og den 1200 kroner riktig nok, men jeg ikke så veldig glad I tall, men likevel så setter vi... Eller jeg glad I tall, men jeg glad I tall på riktig tidspunkt. Så jeg veldig glad I tall. Men vi gjør det litt generelt nå med bokstaver først. Og vi må begrense oss av 1200 kroner. Vi lov å bruke mindre hvis vi har lyst til det. Det alltid lov å bruke mindre. Vi kan bruke 800 kroner. Det ikke sikkert det maksimerer nytten vår. Hva blir budsjettligningen her? 10 kroner literen. Og så kjøper vi x liter bensin. Og... Pølsemenyen koster 40 kroner per meny, og så kjøper vi Y. Antall menyer. Jeg tror det store bokstaver. Så hvis jeg setter inn, jeg trenger ikke å sette inn tallet her, men jeg bare setter det som en parentes under her. Det 10 kroner liter. Og det her lik 40 kroner per meny. Så der var jeg heldig, da slipper jeg skrive noe under den der. Og det her da, kan vi skrive den nede, så får vi litt symmetri. 1200 kroner. Det de pengene jeg fikk med arbeidsgiveren min den helgen. Fritt til disposisjon, det bestemmer jeg selv. Ok, så skal jeg prøve å lage et plott her. Og det aller første jeg har lyst til å gjøre, det å finne ut hva jeg har på aksene. Og foreslå hva vi skal ha på aksene, og hva foreslår dere vi har på denne aksen?
Du vil ha nyttig funktion. Ok, så du vil ha u her. Hva vil du ha her da? Det er jo to variabler der. Hva skal vi ha her på den horisontale aksen? X, ja. Ok. Og så skriver vi hva x er. Det er antall liter, ikke det? X er lik antall liter bensin. Ok, men hvis vi har u her da, da mangler vi en variabel da. Ja. Vi tror heller at y her er, for her har vi to variabler, x og y. Og da vil vi ha y her. Det vi kunne ha gjort, det er faktisk det her. Hvis vi har x og y sånn, og så er ut av tavla komponenten, kunne ha vært, her er u, her nå. Det kunne det faktisk ha vært. Da er det en tredimensional graf. Men det skal ikke vi lære om i det kurset her. Men det hadde faktisk gått an. Men vi holder oss til to dimensjoner hvis ikke dere insisterer på noe annet. Så vi vil ha variablene her i x og y. Så skal vi løse dette her og finne ut den optimale løsningen. Så la oss ta budsjettligningen, og så løser vi den her. Og hvordan skal vi løse dette her i prinsipp? Skal ikke vi gjøre det, gå i detaljene, vi skal ta litt mer detaljer på tavlen, men i prinsipp, hvordan løser vi dette her? Ja, det var nesten riktig. Vi gjør det om ikke fra variabel til ligning, men vi gjør det om fra ulikhet til ligning. Det er helt rett. For det vi ønsker, det er å finne hva for noe som funksjon av hva for noe. Vi ønsker å finne y som funksjon av. Det er riktig. Så vi vil ha y-en for seg selv som funksjon av x. Men ulikheter, det er vanskelig, også for datamaskinen, så da gjør vi det enkelt for oss selv, og bytter ut denne med en likhet, og får p av xx pluss p av yy er lik Marius. Og nå er det her, nå vet vi hva vi skal gjøre her. Vi flytter den på andre siden, og får p av yy er lik Marius minus p av xx. Hva skjer nå? Det er lov å dele på. Når vi har likhet, så har vi lov å dele på hva som helst på begge sider. Men her vet vi jo at en pris må jo være positiv, så det har gått faktisk uansett. Hvorfor gjorde vi det? Hvordan kan denne skrives? Det som står i kjelleren her. Det er den samme for begge som to har, det er felles. Så da kan vi ta den opp dit, og den opp dit. Og det kan vi gjøre bare når kjelleren er lik, og det er den her. Og da får vi y er lik Marius delt på p av y, minus p av x, p av y, gange x. Skal vi sette inn tall i samme slengen? For nå har vi uttrykket. Ta frem kalkisen alle sammen. Dette er det jeg ønsker og vil og forvente, både på øvingene og i desember, at jeg greier å bruke kalkisen til sånne ting. Og da setter vi inn Marius til på PY. Hva blir det numerisk? Marius, det er 1200 delt på 40, blir 30. Oi, sant. Minus px på py. Det blir 0,25, ja. Det er riktig. Minus 0,25. Og det er det samme som hva for noe? Min brøkk.
Det är en fjärdedel. Hvis vi deler x, px på py, så blir det en fjärdedel eller 0,25 om dere vil. Hva slags type ligning er dette her? Førstegradsligning, ja. Hva er stigningstallet til den her? Hva er stigningstallet til den her? Minus 0,25, altså den her den går nedover. Og hvor skjæren x-aksen hen? Når x-en er lik 0, altså hvis vi har 0 liter bensin. Ja, så hvis vi gjør sånn da. 10, 20, 30. Sånn. Og så tar jeg og tenker meg litt om hva den der skal bli. Skal vi se. Tar 25. Nei, jeg tar 50, 100, 150, 200. Da tar jeg 50 der, 100 der, 150 og 200 blank. Starter vi med den da. Nå må vi egentlig gjøre hva for noe? Verditabell. Men nå gjør vi det litt kjappere. Når x-en er lik 0, hva er y-en da? 30, ja. Skal vi se om vi kan ta samme farger som på i kompendiet. Da har vi her. Når x-en er 100 da? Da er det. Når x-en er 100, da er det. Kanskje 100, det blir sånn, sånn. Det blir 30 minus 25, og det blir 5. Blir det ikke det? Så da er vi der. Hvis vi tar en på 50 da, hva får vi da? 17,5. Da får vi 17,5. Og hvor er det igjen da? Sånn cirka. Her. Sånn cirka. Også hvis der er jo 15. Der er 15, og så litt over i 17,5. Og dette er en rett linje. Ja, kanskje vi skulle tatt, nå er vi 3 punkt, kanskje vi skulle ta siste fjerde. Hva når x-en er 0, når y-en er 0, hva er x-en da? Når y-en er 0, hva er x-en da? Hvor skjer den, hvor er nullpunktet hen? Hundre 120, ja. Hvordan fant du det? 130. Ja, og så når y er lik 0. Y er lik 0, du skal finne når vi er her nede. Hvor er vi igjen da? Nullpunktet skal vi finne. Nullpunktet. Ja, men da er jo 0 lik 30 minus 0,25 ganger x. Ok. Da flytter jeg hele den karen der over på andre siden. Og da får jeg sånn, 0,25 ganger x er lik 30. Hva gjør jeg nå? Deler på 0,25, og da får jeg 30 delt på 0,25. Så det er 150 der, så det blir cirka der da. Der har vi y som funksjon av x. Antall pølsemenyer som funksjon av antall bensin. Så hvis vi bare
köper X lig 0 antal liter bensin, så får vi råd till 30 pølsemenyer. Det blir mycket pølse på en helg. Hvis vi bestemmer oss for å ikke kjøpe null pølsemenyer, vi kjøper ikke en eneste pølsemeny for hele helga, vi bruker alt på bensin. Hvor mange liter bensin får vi da? 120. Rett. Så da har vi plottet den der. Man ikke helt i mål igjen da. For vi ønsker nå å finne den x-en og den y-en som gjør hva for noe? Som maksimerer nytten, ja. Så hvis jeg tar en konstant u-verdi, så hvis jeg tar, ser vi på nytten her, nytte. Hvis jeg tar en, la oss si at jeg ønsker å ha en konstant nytte, og kalle den nytten for u-null, u-null, konstant gitt nytte, og kalle den for u-null. Hva blir det her da? U0 er lik 2x i andre ganger y. Og hvis du ønsker å løse med hensyn på y alene, hva gjør jeg da? Skal ha y for seg selv. Vi kan flytte over, ja, det kan vi gjøre. Og da får vi 2x i andre ganger y er lik u0. Nå bare bytter jeg over på andre siden. Så dere hva jeg gjorde? Det er lov. Men jeg vil ha y alene. Ja, dele på 2x i andre, og da må jeg dele på 2x i andre her. Og jeg står igjen med y er lik u0 delt på 2x i andre. Forslag til verdien u0. La oss si at vi har u0 lik, vi skal prøve tre forskjellige verdier. Vi har en nytte på 55.000, og det tallet her, det er litt vanskelig å ha noe forhold til. Det er litt ulike sagt bare et tall i dette sammenheng, og da vi må sammenligne med de andre tallene. La oss si at vi prøver med 55.000 og u0 lik 128.000, og det her er ikke så enkelt å vite, så det her skal hjelpe dere med hvis vi kommer i en sånn situasjon. Og u0 lik 250.000. La oss si at oppgaven består i å plotte denne funksjonen, som er en kaffernakka-funksjon, en linjær funksjon eller kvadratisk funksjon, eller noen sier andregradsligning, er det rett? Det står jo en andre der. Så er det andregradsligning da. Hvis vi ser på øvinga vår, så ser vi her på oppgave 3 i øvinga vår. Oi, sånn. Så hadde vi blant annet den ligningen der. Denne ligningen. Hva er dette for noe? Ja, og hva er dette for noe? Rasjonal funksjon. Så vi har første ligning, første, andre, tredje grads ligning har vi lært om, og rasjonale funksjoner. Så dette er en rasjonal. Hvis vi plotter disse her, da tar vi den her på 55.000, da blir det en sånn cirka, nå tar vi bare cirka-verdier altså. Cirka sånn. Her. Og da må vi lage verditabell. Så tar vi den neste på 128.000. Den går cirka sånn. Den går cirka sånn som det her. Så gjør vi sånn der. Det er u0 lik 128
1000. Og så tar vi en siste, den svarte. Den går cirka sånn. Som det her. Og det her da U0, men konstant nytte på 255.000. 250. Da har jeg lyst til å spørre et spørsmål. Greier vi i løpet av den helgen her å få en nytte som tilsvarer 250.000? For vi er nødt til å holde oss i hvilket område? Vi har hvor mye til disposisjon? Så vi må være under 1200 kroner, og når vi under 1200 kroner? Hvis vi under den røde. Så her må vi være. Hvis vi under 1200 kroner, så må vi være i dette området. Vi kan bruke opp alle 1200 kroner, eller vi kan bruke mindre. Vi kan bruke 800 kroner hvis vi vil. Da blir de kanskje glad. Men det ikke sikkert det optimerer nytten vår. Greier vi ved hjelp av 1200 kroner å få en nytte som tilsvarer 250.000 nytteenheter? Ja eller nei? Greier vi ved hjelp av de 1200 kronene vi har den helgen å få en nytte som tilsvarer 55.000 nytteenheter? Det gjør vi, for den ligger innenfor den grønne, ser du. Så det ok. Vi kan for eksempel ta den grønne her, for eksempel denne grønne, som er 10 pølsemenyer. Det kan vi gjøre, som er 10 pølsemenyer, og cirka 60 liter bensin. Det kan vi gjøre. Det er fullt lovlig. Vil det maksimere nytten vår? Nei, for vi kan prøve med litt større nytte da. La oss prøve med 128.000 nytteenheter. Ligger det innenfor budsjettet vårt? 128.000 nytteenheter? Ja, men her er det noe utenfor. Man toucher så vidt akkurat der. Og da, når vi tar den her, så er det der, sånn cirka her nå. Der er cirka da, 80 liter bensin. Det er her, cirka. Og hvor mange, kan vi se. Nei, det er ikke helt rett når det er grafen her, altså. Ja, han er ikke 100% rett, altså. Skal vi se, jeg skal prøve sånn i. Ja, der. Det blir litt bedre. Sånn. Der, og så. Sånn. Og hvor mange pølsemenyer skal vi da kjøpe i løpet av helgen for å optimalisere dette? Hva skal vi kalle den spesielle der? Skal vi kalle den, hvis vi skal navngi den sånn som vi gjorde før, hva har dere lyst til å kalle den y-en? Opp eller nede med navn? Hva skal vi kalle den? Max. Og så kaller vi den her for x. Max. Så x max er 10, nei, x max er 80, og y max er 10. Jeg vil at dere skal fortelle meg hva dette betyr i den virkelige verden. Forklare det til meg med en setning, eller kanskje to setninger. Hva betyr y max 10 og x max 80? 12 det her, forklar hva det betyr på godt norsk. Dette er matematisk, hva betyr det? Dersom vi får 1200 kroner til disposisjonen i helg, så vil vi ha maksimal 20. Det er helt rett, men jeg tror ikke noen hørte det, derfor sier jeg det høyt. Er du med? Bra. Dersom vi får 1200 kroner til disposisjon i helg, så vil vi ha maksimal nytte. Dersom fordelingen mellom bensin og pølsemeny er at vi har 10 pølsemenyer
og 80 liter bensin, det gir oss maksimal nytte den helgen. En gang til. Maksimal nytte av 1200 kroner, det å kjøpe for en helg som vi på vakt, 10 pølsemenyer og 80 liter bensin. Da maksimerer vi nytten vår for den helgen. Og det optimum, det inntreffer for den indifferenskurva som akkurat toucher budsjettligningen vår, den røde. For vi nødt til å holde oss inn under 1200 kroner. Maks nytte, 10 pølsemenyer, 8 liter bensin. Vi tar oss et friminutt.